kapittel 3.1 dreier seg om formler. Og her skal vi se på en oppgave der vi bruker innsetting i formler som et virkemiddel for å løse oppgaven. Oppgaven som følger. A er antall elever i en klasse, og er gitt ved formelen A er lik B pluss C. Der B er antall jenter, og C er antall gutter. Så er oppgaven. Hvor mange elever er det i klassen når det er 7 jenter og 6 gutter? Jo, vi starter som alltid med de her oppgavene, så starter vi med å skrive opp formelen. A er lik B pluss C. Det er den formelen vi har fått oppgitt. Deretter så starter vi rett og slett med å fylle inn i formelen. A, det er jo det vi spør etter, altså antall elever i klassen. Hvor mange elever er det i klassen? Det er spørsmålet, så den kjenner vi ikke. Da fortsetter vi bare å kalle den for A. Er lik. B, det har vi fått definert som antall jenter. Det står her, B er antall jenter. Og her nede så er det gitt i opplysning om at det er 7 jenter i klassen. Da fyller vi inn 7 i stedet for B. Plusstegnet står, og C, det har vi fått definert som at C er antall gutter. Og det ser vi her at det er 6 gutter i klassen. 7 pluss 6. Da ser vi da vi bytter ut B med 7, og så vi bytter ut C med 6. Dermed så har vi funnet ut at A er lik 7 pluss 6, det er 13. Så det er altså 13 elever i klassen.